Oslo byrådets nye arealplan får, skal vi bruke ordet, slakt for sitt mangelfulle innhold når det kommer til idrettsanlegg. Ifølge Norges fotballforbund mangler det 30 fulle fotballbaner for å ta unna etterspørselen i hovedstaden. Og som en konsekvens av det har flere idrettslag i ulike bydeler måtte avvise barn og unge som ønsker å delta i idrett. En situasjon dere frykter bare vil bli verre og verre. Magne Brekke, generalsekretær i Oslo idrettskrets. Hvorfor frykter du det går den veien? Fordi vi har en byutvikling som ikke tar høyde for barn og unges faktiske behov. Vi har en by som har utviklet seg veldig raskt. På 25 år har Oslo vokst med Trondheims størrelse, over 200 000 nye innbyggere. Det er, og av de er over 40 000 barn og unge mellom 6 og 19 år. 40 000 barn som forventes at idretten skal gi et tilbud. Anleggsutviklingen har overhodet ikke tatt hensyn til den veksten. Jeg føler at det at Oslo blir større er noe man har visst, så hva er det som har sviktet? Det at Oslo har blitt stor har også gitt, størrelsen har gitt Oslo et systemutfordring. Det er en gigantisk arbeidsplass, over 50 000 ansatte. Bystyret har vedtatt mange fine planer opp igjennom de siste 20-30 årene. Men hver sektor har nok med sitt eget. Utvikler skoler, det bygges veier, det bygges barnehager. Så prøver man å lappe på med idrettsanlegg, men det ser som regel etter at boligene er bygget. Det kommer for sent inn. Idretten har aldri blitt en sentral del av byplanleggingen. Anita Lervik Nord, byråd for kultur og næring i Oslo fra Høyre. Du sitter med dette på ditt bord nå. Hva tenker du om den beskrivelsen fra Oslo idrettskrets? Jeg er på mange måter enig med det Magne Brekke beskriver her. Det er, vi har en mangel på kapasitet på idrettsanlegg i byen vår. Nå er jeg litt opptatt av å se mer på hva vi skal gjøre for å få til en endring, som dette byrådet har vært veldig tydelig på at vi ønsker å bedre kapasiteten på idrettsanleggene i byen vår. Men da må du være konkret. Hva er det dere skal gjøre for å løse det som veldig mange i idretten beskriver som en anleggskrise? Ja, jeg har hørt flere snakke om en anleggskrise. Gamal her har også vært en av dem. Jeg mener at når man nå snakker om en anleggskrise, så er det jo for meg så er det litt pussig å snakke om en anleggskrise som det virker som plutselig oppsto i det dette byrådet tiltrådte i fjor. Så for meg er det litt rart. Vi kommer til å jobbe veldig, veldig hardt. Vi kommer til å prioritere idretten. Det tror jeg ikke skal være noe tvil om. Og det gjør vi nå gjennom budsjettene som vi skal foreslå. Gamal, Omar Samal, Omar Sami Gamal, du var tidligere ansvarlig. Nå sitter du i byutviklingskomiteen i Oslo for SV. Ja, hvor stor del av dette ansvaret tar du? Nei, jeg tror det er holdt på å si, både politikere både med meg og også før meg som skal ta en del av ansvaret. Den situasjonen som vi har aldri sagt at denne situasjonen oppsto her og nå, men da vi tok over i 2015 var vi i en situasjon der hvor det manglet 500 idrettsanlegg. Det etterslepet har vi prøvd å gjøre noe med. Vi økte investeringene i idrettsanlegg. Vi tok de planene som var på OL-anlegg og sa at de skal vi bygge, og resultatet av det er at vi bygget idrettsanlegg de siste 8 årene for 6,2 milliarder, eller jeg lurer på om det er de siste 4 årene til og med. Men ikke sant, situasjonen, det som det er behov for nå, det er to ting, ikke sant? Det ligger en plan til behandling, kommuneplanens arealdel, den er det behov for at det ses grundig på, og at man setter av areal til idrettsanlegg. Det er nummer én. Nummer to, så må vi få på plass vi trenger svar på
vil investeringstakten som vi la opp til, vil den fortsette? Og det savner vi litt svar på. Vil vi få nok areal, og vil investeringene i idrettsanlegg fortsette sånn som det var under de rødgrønne? Og nå har dere begge to fått skilt på henholdsvis det byrådet som kom før deg og før deg, og så ser vi fremover. Hva gjør du først med arealplanen? Setter dere av nye areal, eller areal til videreutvikling av de allerede eksisterende anleggene? Ja, med fare for igjen måtte peke litt bakover. Så nei, ikke gjør det, for nå får jeg svar på utfordringen. Jeg må bare prøve å forklare her, fordi at den arealplanen som nå ligger til grunn, det er jo også en arealplan som ble fremmet av det forrige byrådet. Ja, men det er den du har å forholde deg til, så nå tenker jeg det er ikke så nøye. Vi har skilt bak hverandre, og så tar vi fremover. Ja. Og jeg er også veldig opptatt av at vi må se nå på løsningene fremover, og jeg er for så vidt glad for at det nå ser ut som at vi er ganske enige om veldig mye, og vi ønsker å satse på idretten, og ønsker å satse spesielt på barn og unge. Så jeg mener jo ikke at det er så mørkt i forhold til den arealplanen som for så vidt det forrige byrådet la frem. Jeg mener at det finnes et rom i den, men vi kommer til å se veldig nøye på hvordan vi kan forbedre den arealplanen. Det har kommet inn 600 innspill på arealplanen. Mange av dem kommer fra idretten, og mange av de er kritiske. Mm. Jeg er enig i en del av den kritikken, og det kommer vi til å jobbe med videre med, nå med det arbeidet som skal skje videre fremover med arealplanen. Barn og unge, dette skjer faktisk. Idrettslag som må si nei, dere får ikke være med her og spille fotball. Og det er alvorlig. Det er veldig, veldig alvorlig. Og det, når jeg så dette her i avisa, så tok jeg da kontakt med Magne Brekke, fordi at for meg så er det helt uakseptabelt. Sånn skal det ikke være. Jeg er veldig klar, altså jeg har vært tydelig overfor Magne Brekke om at dette må vi løse. Vi har snakket sammen om dette her. Jeg mener at på en side så er vi nødt til å løse den langsiktige anleggskrisen, eller anleggssituasjonen. Vi er nødt til å styrke idrettsanleggene i byen vår. Det er ikke noe tvil om, men vi må også på kort sikt finne løsninger som gjør at ingen barn blir avvist i porten. Hvilke løsninger, Brekke, er det dere ser at det trengs på kort sikt? På kort sikt så trengs det at vi utnytter de arealene vi har på best mulig måte. Vi har idrettsflater som kan utvides, det kan være plass til en liten fotballbane til. For når det er fullt, så er det fullt. Og jeg vet jo at idrettslagene våre strekker seg ekstremt langt for å få plass til alle. Men det er klart at jeg selv har vært vitne til fotballtreninger på en 11-bane hvor 300 trener fotball samtidig. Hvis du har spilt fotball, så vet du at det er uhorvelig mange. På et eller annet tidspunkt så må du si stopp. Så vi må ha, det er jo akutt å i hvert fall få bruke det potensialet vi har der det er ledig kapasitet. Og så er det jo bekymringer. Det blir mangel på areal. Og det vi trenger fra både byråd og et samlet bystyre er klare mål inn i planene. Hva er egentlig målet? Og hvilke krav settes? Det skal ikke være lov å bygge noe som helst i Oslo uten at behov for idrettsplatte faktisk er vurdert. Og det er påpekt fra mange. Det er enorme boligutbygginger i store områder av byen, uten at dette er egentlig inne i planen. Ja. Og det er helt enig med Magne Brekke. Og hvor langt kan du gå i å love at dette blir endringer? Som sagt, jeg kan ikke love hva bystyret skal vedta, så vi må følge prosedyrene, men jeg kan love at vi kommer til å gjøre veldig mye for å komme idretten i møte på dette her. Kamal? Nei, altså, jeg synes det er litt grann fascinerende svar fra byråden her, ikke sant? Man ønsker mye, veldig mye, man håper veldig mye, og så er realiteten at idretten har kommet med veldig konkrete tilbakemeldinger til det forslaget til plan som ligger nå. Ikke sant? Det er ikke noe som byrådet, det forrige byrådet, eller dette byrådet har vedtatt enda. De tingene, de kan man peke på allerede nå og si at dette her er gode innspill, dette her må vi ta med. Den situasjonen som vi er i nå, den er ganske prekær. Den har bygget seg opp over mange år. På 2000-tallet så ble det nesten, eller altså, det ble bygget for få idrettsanlegg i Oslo. Nå er liksom, nå har vi brukt mye av potensial som vi hadde i de planene som lå på bordet. Vi økte investeringene. Vi savner fortsatt svar. Vil investeringene ligge på samme nivå? Og vil vi kunne se at i de planene som ligger, så vil det sette seg mer areal til idrettsanlegg? Jeg tror jeg kan nesten svare ja på begge deler. Vi kommer til å se på dette her arealplanen sammen med idretten. Det kan jeg love. Og jeg tror med det budsjettet som det forrige byrådet la frem i høst, så tror jeg ikke det er så veldig stort problem med å matche det.
Brøkke, øverst på ønskelista? Øverst på ønskelista, det er selvfølgelig mer penger til anlegg, men også vi må ha arealene, ellers så ender vi opp med en behovsplan som ikke er mulig å bygge. Jeg er veldig glad for at så mange politikere snakker så varmt om idrettens betydning. Det er viktig for barn og unges oppvekst. Og jeg er helt sikker på at idretten er en del av løsningen for en tryggere by. Idrettslagene våre trengs, og vi ser jo at der hvor idretten må si nei til barn og unge, så får man adferdsutfordringer og volds- og gjengproblematikk som ingen vil ha. Dette skal vi følge nøye med på fremover. Takk i denne omgang, Magne Brekke, generalsekretær i Oslo Idrettskrets, Omar Sami Gamal, som sitter i byrådsutviklingskomiteen i Oslo for SV, og Anita Lervik Nord, byråd for kultur og næring i Oslo fra Høyre. Sendingen er slutt. Ansvarlig var Anne-Katrine Førli, teknisk ansvarlig Ragnhild Bjørlykke, og i studio Ingrid Stenvold.